Hei alle sammen, og velkommen til en ny Pokémon video slash vlog. Nå blåser litt, så jeg i hvert fall i Frognerparken, og jeg tenkte ta og se om det noe Pokémon der. Det ser ut som det veldig mye Charmander her, og jeg har jo med Ninebot min i dag. Oi, det klarte jeg så klart å, hva heter det, bomme på den der, men uansett. Så det blir spennende å se hva jeg får, så jeg får kjøre litt rundt i Frognerparken. Forhåpent så får jeg til å fange noen Pokémon der da. Og det første jeg ser jeg får er en Drowsy, eller hvordan man uttaler den uansett. Vi, eller jeg da, så jeg prøver å kaste den på første forsøk. Og det klarte jeg. Klarer jo catchen da. Kom igjen nå. Nå fikk vi noen snaps igjen. Skal vi ta og se på snappen etterpå? Hva skjer med det da? Jeg har funnet at hvis jeg kaster kjapt, så er det lettere å treffe den enn å ikke kaste kjapt da. Nå har den dodget to ganger da. Men ikke den gangen der. Nå går den inn i pokeballen. Den koser seg inn i pokeballen, og da blir den inne. Yes, det her er bra der. Det er, men det er jo, som sagt da, jeg vil jo helst ikke ha den her. Jeg har jo 426 candy, så det er ganske mye. Så vi tar og transform, så vi får litt mer candy. Nå var det en par shamaner her, men det er ikke noen her akkurat nå. Se her da. Spåna jo opp en Charmander. Jeg liker den der animasjonen på starten. 367 combat power. Som mange dere vet, så er Charmander hissige. Så jeg kjører rett med en Berry og en Great Ball. Og vi bomma på første forsøk da. Og andre. Ikke, la oss ikke bomme på tredje forsøk, please. Men fjerde forsøk så klarte jeg det da. Jeg må ta bort mobilen og bruke den andre hånden min for å catche den. Men vi fikk den da. Altså den hoppet ikke ut. Det er veldig imponerende. 110 XP. 367 Magic Power? Nei. Combat Power var det. Ja, jeg har jo så klart Magic Harp i hodet. Ja, jeg fant en til. Det er ikke dårlig. To Charmander på en gang. Nå er det folk som sender meg Snapchat igjen. Men, sånn er det. Vi gir en Berry. Vi kjører på med en Great Ball. Og forhåpentligvis så treffer jeg på første forsøk, noe jeg gjorde. Men da regner jeg med at den hopper ut. Fordi jeg kan ikke ha flaks to ganger, kan jeg det? Eller kanskje jeg har det? Dobbel flaks! Wow! Det som er gøy nå, hvis det hadde kommet en til Charmander, og så vi hadde fått da trippel flaks. Men, dobbel flaks, det funker. Vi har en Drowsy her, men jeg orker ikke ta den. Jeg får ta og lete litt etter Charmander, og kanskje, ja, de to oppe på toppen her. Vi får se. Ja, vi fant en til Charmander. Elsker hvordan den Charmanderen her ser ut. Den er litt høyere. 389 combat power. Vi kaster den dodgen, noe sånn ikke er bra. Men vi glemte å aktivere Berry og Great Ball. Jeg er litt usikker hvordan vinden er nå, så jeg beklager for det. Ja, vi kaster ballen, men så klart så gikk den til høyre. Vi prøver igjen. Vi kaster den, vi treffer den. Spørsmålet er om vi får den. Det hadde vært gøy. Og det gjorde vi. Vi har flaks i dag, altså. Wow. Så jeg har flyttet meg litt lenger ned i Frognerparken. Som dere så fikk jeg noen Charmander. Jeg er litt usikker om vi får noe annet enn Charmander, men jeg prøver å få tak i en Charmander som er høyere enn 500 combat point, så jeg håper jeg får, ja, si nærmere 600 da. Men jeg fant ikke bare Charmander, men en Gastly i 351. Vi bommet på første forsøk, bommet på andre forsøk, og treffer på tredje forsøk. Håpentligvis så hopper den her inn,
eller at den blir I ballen, noe den ikke gjorde, men det greit for min del. Vi kjører Berry, og her mye lengre unna da, skal vi sjekke om vi treffer den da. Nå det snakk om veldig kort tid at enten så fanger den, eller så stikker den av. Så vi prøver. Vi prøver. Endelig etter 8 forsøk eller noe sånt. Så vi tar og bare sender den til professoren for å få candy. Se her, jeg har lyst til å prøve å finne den der. Prøve å lete etter den. Så... Åh, den nærmere nå. Det liker jeg. Litt vanskelig å se nå, men det en Odish. 712. Den ganske høy, altså. Jeg tror jeg alle fått en så høy Odish. Vi prøver å bruke da Great Ball, og så kaster vi den. 4 kaster nå har jeg brukt. 4 kast. Nå endelig traff jeg den da. Håper jeg får den. 700. Oh yeah! Det var ganske høy, altså. Fikk litt tips at den jeg letet etter, som forsvant, den ja, i denne retningen der jeg ser ikke men like ved skline ved Frongeparken, så jeg tenkte å ja, kjøre bort dit for å håpe på at den der. Og jeg fant den til slutt. Det alt den kjøringen fram og tilbake for å få en pinsir I 536 combat power. Det verdt det. Jeg orker ikke at den hopper ut eller forsvinner eller hva en mann vi kaller det, så jeg bare kjører med ultraball med en gang. Nå bommet vi bommet igjen, ja. Så vi bommet, ja. Ja. Treff. Åh, der hadde den truffet, da. Der. Får vi håpnes. Vær så snill, ikke hopp ut, vær så snill, ikke hopp ut. Åh. Yes! Det var verdt å kjøre fram og tilbake. Se hva jeg fant! Wow, den ikke noe stor. Altså, den bare 583. Men det en Snorlax, og den har jeg ikke. Så det nå har jeg kjørt rundt for å få tak I den. Jeg ser det mange andre I omkring her, som skal ha den her også. Så jeg regner med at de har mye større enn det jeg har fått, fordi den her var bare I 500. Men jeg happy for det. Vi catcha den, eller vi fikk den inn I popballen. Og jeg bare så happy uansett om den har høy eller lav. Da. Og vi fikk den. Endelig så fikk jeg en Slowlax. Hadde ønsket den kanskje var høyere, men jeg kan ikke klage. Langt ifra. Se her, jeg fant en kalkuna, eller jeg kan kalle den kalkun fra nå, på grunn av at, se her, den har bommet meg igjen. Jeg så flink til å bomme. Skal vi se, vi traff den på andre forsøk. Skal vi se, får den 1, 2, nei. Vi har forresten møtt noen her, forresten, men før vi viser. Her også, forresten. Ja, det var veldig overeksponert. Der. Men la oss bare fange den her, så skal vi ta og... Få vite litt mer hvem de andre her. Da. Vi kaster den på... Ja, det må ta venstre hånd, ja. Mye bedre. 5. forsøk, cirka. Jeg litt usikker. Og den hopper ut. Vi tar og bruker berry. Den vanlig berry. Og så bruker vi great ball. Vil du prøve å ta den på meg? Ja. Ok. Nå skal han her prøve å ta den. Nå ser ikke vi skjermen så veldig godt. Han treffer faktisk på første forsøk, så den veldig, veldig bra. 1. Nei. Prøv igjen. Han tar en twist. Han bommet. Han tar den vanlig. Han treffer. Og håper vi klarer det. Kom igjen nå. Hashtag tommel opp. Ah, nei. Den stakka. Nei, stakk den da. Ja. Slik skjer. Jeg har kommet til monolitten, slapper av med så klart cola. Og vi har jo møtt ja, noen par folk da, som hyggelige da. Vi kan jo begynne med de her som sitter her. Du kan få si navnet ditt, du trenger ikke si etternavnet ditt, men navnet ditt. Henrik, og så har du? Meg? Ja. Og jeg Kristine. Og så har man? Lars. Så har dere fanget noe bra I dag? Ja. Hva da? Nå var litt sånn. Ja, mest til Volvo. Har du fått noe sjamaner I dag, da? Ja, masse. Jeg tar det nå.
Gøy, gøy, gøy. Hva med dere? Hva heter du? Her var det veldig gøy. Hva heter du med røde cap? Jeg heter Zacharias. Ja, og du? Jeg heter Herman. Hva har dere fått i dag? Litt forskjellig. Ja. Vi har ikke fått så veldig mye bra. Jeg valgte en Drowsy. Drowsy, ja. Ja. Det er det mange av, altså. Mm, ja. Wow. Tentacool spawner 356 combat power. Vi prøver å kaste den på første forsøk. 1, 2. Ja, den var nesten mye bedre enn jeg pleier å gjøre. Vi prøver igjen. 1, 2. Ja, 2, 3. Ok. Jeg har funnet at hvis jeg gjør det kjappere, så treffer jeg mye kjappere. Eller, jeg treffer ikke mye kjappere, men jeg treffer mye lettere. Sånn det heter. Vi traff den på cirka tredje forsøk. Den hopper ut. Og ja, vi prøver å treffe den en gang til. 2, 3. Yes! Da begynner det å regne, så jeg tenkte å avslutte denne episoden her. Ikke glem å like den videoen, eller hashtag tommel opp, jeg si. Kommenter ned i kommentarfeltet hvis jeg har noen lurer på, eller om du har fått noen kule pokémoner. Og hvis du ikke abonnerer, så gjør du det, fordi da kan du bli en del av linselysene. Så snakkes vi. Ha det bra så lenge!